Hei, vi skal ha en kort presentasjon av vår digital tvilling Proof of Concept. Terrenget det består av tre komponenter. Man har høydedata for alt over havet, man har dybdedata for alt under havet, og så har vi selve kartkomponenten som består av bilder av terrenget. Vi har også muligheten til å streame inn detaljerte bygningsmodeller som denne modellen av Oslo Opera. Vi har også lagd en versjon av Oslo Opera som er delt i to, slik at man har muligheten til å se innsiden av operabygget. Videre så har vi her en firedimensjonal modell av Akerselva. Som vi kan se, så har man muligheten til å visualisere ulike vannstandsnivåer og hvordan det ser ut i terrenget. Vi henter også ut samtidsdata fra Entur om kollektivtrafikken i Oslo. Denne oppdateres hvert minutt og viser posisjonen på busser, trikk og lignende. Til sist så har vi en todimensjonal visning av det samme vannstandssettet som vi viste i stedet.